Det jo som å nesten kanskje vinne i lotto noen ganger. Lurer du på hvem dine forfedre var, og hvor du kommer fra? Eller kanskje du har lyst til å finne flere fjerne slektninger i familien? De fleste som lurer på dette, vet ikke helt hvor de skal begynne for å finne svar. Hvis dette det, bør du undersøke slektsgransking. Slektsgransking handler om å kartlegge slektskapsforhold fra fortida. Det en hobby som går ut på å bruke diverse kilder for å kartlegge sin egen eller andres slektshistorie. For å finne ut mer om din egen historie, bør du alltid starte i nåtida. Begynn letingen i din nærmeste krets. Snakk med nålevende slektninger og kjente. Du kan bla i gamle dokumenter og gamle fotografier. Prøv å samle inn så mye informasjon som mulig. Du kan også oppsøke lokale bibliotek eller gravminner. Dette kan hjelpe oss med å gjøre slektstreet komplett. Neste skritt i undersøkelsen skjer på nett. Nasjonalbibliotekets nettside nb.no et godt sted å starte. Her kan du finne bygdebøker, slektsbøker, annen lokal litteratur og ikke minst søkbare lokalaviser. Lokalavisene inneholder for eksempel dødsannonser, nekrologer, forlovelser og lysninger som kan fortelle oss mer om hva som har skjedd i fortida. På nett kan du også finne ferdige slektstrær, men her det viktig å være kildekritisk. Feil som finnes i disse trærne kan fort forplante seg videre. Deretter tida inne for å lete i selveste arkivene. Dette krever mer arbeid og at du setter av tid. Men det også den mest spennende delen av slektsgransking. I Arkivverket har vi 270 000 hyllemeter med papirarkiv. Og heldigvis det kildene mest brukt av slektsgranskere, skannet og gjort tilgjengelig på digitalarkivet. Slik at du selv kan søke og bla i kildene fra din egen sofa. Vi har blant annet lastet opp kirkebøker, folketellinger og arveskifter, som de mest relevante kildene vi har om enkeltpersoner og slektskapsforhold. Det derfor lurt å begynne arkivjakten i disse. Folketellingene gir oss et øyeblikksbilde av hvor og sammen med hvem folk bodde da tellingen ble foretatt. De gir informasjon om alder og familieforhold. Det 100 års taushetsplikt, slik at det folketellingene som eldre enn 100 år som tilgjengelige. I folketellingene ser du når og hvor noen født, og du kan søke videre i kirkebøkene. Kirkebøker var gamledagers folkeregister. Her førte presten inn dåp, konfirmasjon, vielser og begravelser. Presten førte også inn hvem som flyttet inn og ut av kirkesognet, og du kan selv bla i protokollene vi har lagt ut på nett. Dette kan ta tid, men det morsomt når jakten gir resultater. De nyeste kirkebøkene adgangsbegrenset på nett, men da kan du spørre Arkivverket om innsyn i enkeltopplysninger. Arveskifter den tredje hovedkilden vi har. Når noen døde, ble det notert i dødsfalls- eller skifteprotokollen. Her kan du få navn og andre opplysninger om den avdødes nærmeste familie. Husk at trykte bøker sekundære kilder, så opplysningene her bør sjekkes opp mot primære kilder, altså det originale arkivmaterialet i arkivene. På digitalarkivet finner du dessuten flere andre kilder som kan være nyttige når du skal drive med slektsgransking. Hvis du trenger enda flere tips før du starter, ta det fra en ekspert. Jeg heter Kai Samuel Vigart. Jeg 35 år og holdt på med slektsforskning i 20 år. Jeg begynte i forbindelse med at vi flyttet til et nytt sted. Så jeg hadde ikke så mange venner på det nye stedet, og jeg var 12 år, så da fant jeg ut at jeg skulle begynne med slektsforskning. Det utrolig spennende å kunne følge enkeltmenneskene, bli kjent med den tida man leiter i, og komme nær forfedrene sine. Det jo som å nesten kanskje vinne i lotto noen ganger, fordi at man bruker veldig mye tid og ressurser på å virkelig leite etter noe man har lyst til å finne ut. Og da når man virkelig finner det, så det kjempespennende. Det viktig på en måte å lage seg en god oversikt over alle personer og sånn, i form av et slektstre eller bruke et slektsprogram. Få god oversikt først, så begynne å bruke de digitale kildene, og deretter bruke de fysiske arkivene. I arkivene kan du finne mye informasjon som kan hjelpe deg videre. Husk at vi har oversikter over alle de arkivene vi ikke har digitalisert enda, og bemannet lesesaler du kan oppsøke. Det finnes også slektsverksteder og foreninger som gjerne tar imot nye slektsgranskere. Vi har egne veiledninger på nett
og nettforum hvor slektsgranskere kan stille hverandre spørsmål om det de leter etter. Og til slutt noe vi synes er kjempeviktig. Noter det du finner og hvor du har funnet det, slik at du kan finne det igjen senere. Lykke til!